Og dette her ni av de nominerte til årets mediepriser, som skal gi oss en kort presentasjon av det jeg vil si meget imponerende prosjekter. Og her det masse inspirasjon å hente, folkens! Det bare å trekke inn! Vær så god, førstemann KRS By, Fedrelandsvennen ved Vegard Nekstad. Vær så god. Takk, Harry Lyd. Ja. Jeg hadde jo først håpet at de skulle få 20 minutter, men jeg fikk bare to, så det gjelder å være kjapp. Vi hadde lyst til å lage et prosjekt for, eller en site for unge urbane lesere. Hadde lyst til å gjøre det litt uformelt, litt lett, en god stoffmix. Og vi hadde lyst til å få frem litt av det som sommerbyen Kristiansand kan by på. Skal vi se hvis vi... Nei. Her skulle det være en video, men den... Dette er bunten der, ja. Det altså sommerbyen Kristiansand, slik veldig mange kjenner den. Men det skjer så sinnssykt mye annet i Kristiansand resten av året også. Og det har vi forsøkt å lage et produkt som speiler. Det ikke bare julhus, det ikke bare start, det ikke bare Skippergata og sommerbyen. Men det det som skjer hele resten av året. Vi har mye som skjer, vi har fantastiske studenter. Og vi har mixen som vi tror vi har klart å lage. Fenger folk, vi slår trafikkrekorder hver uke, hver måned. Og det gjør vi for at vi lager ikke bare listestoff. Vi lager ikke bare ungdomsstoff, type ungdomsaviser. Vi lager en mix som har vist seg å fungere ekstremt godt. Det gjør vi hver dag, hver uke. Og det skal vi fortsette å gjøre. Og det tror vi leserne våre har bruk for og har lyst til å lese. Takk. Neste bidrag VG Direkte. Det fremføres av leder for frontsjefen i VG og produktsjef Erlend Stedding og nyhetssjef på VGTV Ole Olsen. Han der på? Ja. Hei, VG Direkte ble lansert i 2012 i forbindelse med 22. juli-rettssaken. Da ønsket vi å få ut masse informasjon på kort tid. 25 klikk ble barbert bort. Vi fikk muligheten da til å publisere flere nyheter, dekke flere ting med færre ressurser, mye kjappere. Vi har ikke tid til å klikke her og legge inn der og endre valg der for å publisere nyheter lenger. Folk forventer at vi leverer enda raskere enn før, selv om informasjonen bare øker. Med korte nyhetsmeldinger i en større sammenheng, så har vi gjort det sånn at vi kan publisere og fronte i løpet av sekunder. Det betyr at vi kan produsere mer, vi kan publisere det raskere, og vi tror at det gjør VG til en bedre nyhetsformidler. Når du lurer på hva som har skjedd, hvorfor og hvordan folk verden over reagerer, det godt å vite at noen sitter klare hele døgnet med alle svarene, informasjonen og forklaringene du trenger. Som styrtet i det fra. Siden 2012 har VG Direkte vist 500 000 tweets, publisert 250 000 nyhetsoppdateringer, besvart 10 000 spørsmål fra lesere og streamet 5 000 TV-sendinger. Studio som ble brukt første gang for å håndtere den enorme informasjonsmengden under rettssaken mot Anders Behring Breivik, nå et av våre aller viktigste verktøy. Og det brukt i dekningen av utallige hendelser, fenomener og begivenheter. Over 3 millioner nordmenn har blitt underholdt, opplyst og oppdatert gjennom Norges raskeste nyhetstjeneste. I England det født en liten prinsesse. Direkte Studio bemannet 24 timer i døgnet, 365 dager i året, og driftes alltid av Norges beste nyhetsjegere. De har blitt brukt til direkte rapportering fra børsen. De har vært ramme for verdensrekorder. De har fulgt nordmenn i sorg. Og... Se på dette da! Kom igjen!
I grenseløs jubel. Vår viktigste oppgave å sørge for at du oppdatert. Hele tiden. Nå. Live. Det VG Direkte. Takk for det. Og nå det tid for Lyngdal Avis fra nett til papir ved Erlend Hadeland. Vær så god. Takk for det. Mitt navn Erlend Hadeland, ansvarlig redaktør i Lyngdalsavis. Lyngdalsavis var nettavisen startet i 2011 og kom ut som papiravis i fjor, i 2014. Målet vårt var 1000 abonnenter innen 12 måneder. Det 3000 husstander i Lyngdal cirka. Og det klarte vi innen 8 måneder. Suksessfaktoren som vi tenker var at vi stakk ut der Lyngdalen var, i byen, med en sofa. Og den sofaen der putter vi folk og ba de fortelle dere om hva de ønsket i sin egen lokalavis. Så vi lagde avis på Lyngdalens sine premisser helt ifra starten. Se på dette. Det to ting du ikke regner med å høre i 2014, og det hva faksnummeret ditt, og la oss starte papiravis. Så Lyngdalsavis skulle reflektere identiteten til byen vår, og med å gjøre det på papir, så fikk du den identiteten i en form som du kunne ta på. Avisen skulle handle om folk, og det som får byen vår til å tikke. Når du kunne klippe ut hvis du ville. Det ble noe som vi ikke hadde hatt i Lyngdal før, eller i hvert fall noe som ikke vi hadde i Lyngdal før da. Vår egen lokalavis, som kun handlet om vår egen lille by. Men vi hadde ikke lagd papiravis før, så vi måtte snakke med folk som hadde peiling og prøve å lære av dem. Det vi da satt igjen med var at det var særlig to ting som grunnmuren til lokalavis. Lokalavisen må være nær, og ikke minst kjær. Det må være nær handler om innholdet i avisen. Men det må være kjær. Hvordan gjør vi det? Vi skjønte at vi ikke bare kunne begynne å skrive, sende avisen til trykkeriet, distribuere den ut i byen og forvente at det kommer abonnenter. Vi fant ut at vi må fri til Lyngdalen. Vi måtte tilbake igjen til dette her med å tenke annerledes. Så da kjøpte vi en oransje sofa. Da skal Hildegunn Amanda Soldal fra Dagbladet Aller fortelle oss om From Russia With Love. Virker dette nå da? Ja, vi har jo alle opp til OL og i Sochi, så var det jo mange overskrifter og mange saker om homofile og den undertrykkingen som skjedde. Og vi var skrev masse om det i Dagbladet, men vi ville gjøre noe mer, og vi ville gjøre noe som var og kanskje vi kunne nå ut til mer enn det norske folket. Og da bestemte vi oss for å male Russland i regnbuefarger. Vi lagde To Russia With Love, faktisk, der folk kunne anonymt være med og male da, dette flagget. Men vi vet av erfaring at det fort kan... sånne ting blir misbrukt, og folk ønsker å misbruke det, og i en sånn sak så var det også mye av det. Derfor så måtte vi gjøre det på en måte der folk fortsatt følte at det var trygt. Heldigvis så var ikke det så mange av de responsene der, det var mer av masse positivitet og skapte masse engasjement. Men vi hadde de første dagene så gikk det egentlig ganske sånn sakte. Norge, vi fikk liksom, ja det var kult, og folk delte det på Twitter og Facebook hos oss. Og det gikk på forsiden vår. Men det var på dag 5 at det plutselig eksploderte. Og vi tenkte, ja, vi må få ut en kjendis, vi må få noen som virkelig deler dette med oss, som får masse oppmerksomhet til det. Men det var ikke det, det var ikke en kjendis. Det var en 17 år gammel jente som la den ut på Tumblr. Og i løpet av noen minutter så gikk den, den ble delt, den spredde seg, 80 000 reblogger den. Og da eksploderte det. Og det som jeg også synes er fantastisk her, er at vi klarte å nå ut til et ungt publikum.
internationellt. De fleste parten var da i mellom 16, 18, 14 år gamle tenåringer som delte dette. Det var ikke vi som sitter her. Og det var ikke bare i Norge. Vi spredte det. Det kom, nådde ut til veldig mange land. USA på toppen, Norge selvsagt mange, men også blant annet 8 stykker på Cayman Islands, 1379 i Russland, 184 land deltok. Og folk brukte tid. Det tar faktisk ikke ett minutt å legge inn en dot. Folk brukte tid, de studerte det, vi delte tallene, vi delte hvem som var med. Og overraskende kanskje for noen, men det var veldig mange kvinner, færre menn. Her må vi jobbe. Men det var også da transe og annet som en kategori, som de også satte veldig stor pris på. 10.000 av delinger på Facebook. Vi fikk med oss Amnesty også, som hjalp oss med å få dette til å spre seg over hele. Men det jeg synes var vakkert med det hele, var at vi nådde ut på tvers av landegrensene. Og jeg må si at det er gøy for en norsk liten avis, egentlig i den store sammenhengen, å nå ut på noe sånt som dette. Takk. Nå det notisavisa Kvinnherringen ved Thomas Bruvik. Ved Moss Avis. Fordi jeg har ikke brillen min nå. Så da det Moss Avis. Vær så god. Scenen deres. Hallo. Ja. Hei. Jeg heter Øystein Kristiansen, nyhetsredaktør i Moss Avis. Og vi i Moss Avis har laget en mini-dokumentarserie som heter Glemmer det aldri. Og det første gang vi prøver å lage noe innenfor den sjangeren, så da det jo ekstra hyggelig å bli nominert til pris sammen med VG og NRK og andre store, tunge aktører. I et forsøk på å holde taletiden, så har jeg bare laget en video som klokker inn på 2 minutter. Jeg skal ikke si noe underveis. Det kommer noen tekstplakater, så forsøk å følge med på det. Det kan gå litt fort, men her altså Glemmer det aldri. Det mandag 24. september. Året 1990. Blokk nummer 5 i slalombakken i Moss står i full fyr. Maktesløse beboere står og ser hjemmene sine brenne opp. Fløy jeg rundt i leiligheten, så tenkte jeg, hva er det jeg skal ta med? Hva er viktig? Hva er ikke viktig? Hva er det? Så det måtte jo bare brenne ned. Det var ikke en ubesjanse for å få gjort noe annet. Dette var på slutten av dagen, og fikk beskjed om at det var brann på Gjerdebeven, og det var bare å kaste seg i bilen. Tid for Kryger og Krog, Egmont ved Iselin Evensen. Iselin Evensen, tegneserieredaktør Egmont Publishing, og blant annet for Kryger og Krog, som en norsk utviklet tegneserie, satt i et naturtro og nitidig research av Oslo anno 1964. Agdestein, Kabitschek og Skanfer hadde svært store vyer for denne albumserien, og Brennpunkt Oslo ble en braksuksess. De har vunnet masse priser, Fabian Stang har vært begeistret, Ferd kjøpte 1000 eksemplarer til vanskeligstilt ungdom, Young Ambassadors har gitt det til sine samarbeidspartnere og deltakere,
Og i skrivende stund så utsmykker de hele den nye havnepromenaden i Oslo, som en mil lang og åpner 14. juni. Og album 2 underveis. Store vyer lønner seg. Og så video. Som kjent består de hemmelige tjenester i Norge av ulike organ. Forsvarets efterretningstjeneste, også kalt E-tjenesten, har ansvar for å overvåke den ytre trussel representert ved fremmede makter. Politiets overvåkningstjeneste, forkortet POT, har ansvar for nasjonens indre sikkerhet. Disse avsnittene har sine klare ansvarsområder som dekker det meste. Like fullt har det meldt seg et behov for et organ som tar hånd om saker som faller utenfor de nevntes ansvarsområder. Det topphemmelige avsnitt for mellomliggende anliggender, forkortet AFMA, har blitt opprettet under ledelse av en mann som bærer dekknavnet Høvdingen. Hva så et mellomliggende anliggende, undrer de sikkert. AFMAs mandat kun definert av hva som faller utenfor de andre organers arbeidsoppgaver. Dette gjør AFMA rustet til å møte også de mest utenkelige utfordringer. Høvdingen og hans betrodde agenter skjermer befolkningen fra å bli konfrontert med de mest uhyggelige og forstyrrende elementer i vår mangslungne verden. Dette elementer og fenomener som bryter med den rådende oppfattelse av våre omgivelser. AFMA hindrer således panikktilstander, opptøyer, anarki, apati, arbeidsvegring, forvirrelse og fordervelse av sinnet til vanlige borgere. En topputdannet stab har de siste tekniske vidunder til sin disposisjon. Enkelte agenter jobber sågar i felten. Denne jobben krever ekstreme ferdigheter på mange områder. Feltagentene trenes i østerlandske kampteknikker såvel som tradisjonell strid. Ikke minst kreves årvåkenhet og et sterkt og stabilt sinn for å tåle de ofte svært forstyrrende inntrykk disse brave menn utsettes for. Disse, tør vi si, nasjons ukjente helter. Ikke sjelden har disse navnløse voktere uskadeliggjort nasjons trusler, og det i all diskresjon, kanskje til og med rett foran nesen deres. På grunn av AFMA og den betrodde krets som arbeider der for vår felles sak, kan vi sove trygt om natten. Vi skylder dem en stor takk. Siste bidrag ut, det Instant Living Boligdrøm ved Anne Vestad. Bakgrunnen for prosjektet Instant Living i Boligdrøm-redaksjonen var at magasinets lesere veldig aktive på Instagram. Noen kjempegode og behersker mediet til fulle, mens andre kløner litt rundt, og vi forstod at de hadde lyst til å lære mer. Så vi bestemte oss for å lære dem mer. Vi tok et dypdykk inn i materien og bestemte oss for å lage en Instagram-skole. Og vi lurte litt på hvilken plattform skal vi gjøre dette på. Jo, vi ville gjøre det på papir, for vi fant ut at det var det som egnet seg best i denne sammenhengen. Så det vi begynte med da var å ta elementer fra både magasin- og Instagram-formatet. Og vi lavde noe som da ble en blanding av et blad og en Instagram-feed. Vi hadde en formening om at papir og det digitale kan fungere veldig godt i samspill med hverandre hvis man bare utnytter begge deler på en god måte. Så vi hadde et ønske om å skape en slags symbiose av to verdener, lage et uttrykk som snakker begge språk. Så vi tok det kvadratiske Instagram-formatet og lagde et magasin på 20x20 cm. Og vi lånte Instagrams formspråk og virkemidler med hashtags og hjerter og krøllalfar og alt som hører med. Vi brukte også engelske ord, for på Instagram så snakker du med hele verden. Vi brukte massevis av kvadratiske bilder. Instagram jo et bildedelingsmedium. Og vi brukte papirmagasinets visuelle virkemidler for å
løfte fram både tekst og bilder på en god måte. Vi som jobbet med dette her hadde det kjempegøy, og jeg tror at de som leste magasinet både hadde det gøy og lærte en del. Instagram jo lekkert, det nyttig, det gøy, det internasjonalt, og det flyktig. Så dette var noe vi gjorde den ene gangen, så vi finner på noe annet til neste år. Takk for meg. Og da det klart for Kvinnherringen, Notisavisa, og det Thomas Bruvik som presenterer. Hei, hei alle sammen. Notisen sagt å være det aller viktigste i en avis. Kort, lettlest og helst velformulert. I notisen finner du de små og artige nyhender, og det den vesle rakkaren som blir flittigast lesen. Kvinnherringen ikke alltid god nok på notisfronten. Det gjør vi noe med i dagens avis. Kos deg med 210 notiser. Det var sånn avisen vår så ut 3. september i fjor. Vi kan sikkert, jeg vet ikke om du kan bla litt opp og ned, men der innlegg, de fikk ikke lov til å være lenger enn i notisform, og hele avisen var sånn. Grunnen til at vi gjør det var jo selvfølgelig at vi er alltid et problem med notiser. Det mangler alltid en god del av det, og da fant vi ut at la oss samle de. Og håpet var jo at det skulle bli bedre senere, at vi skulle bli flinkere å skrive notiser. Det har vi ikke blitt. Det det samme jaget enda. Men det var kolossalt artig. Vi fikk masse tilbakemeldinger, både gode og dårlige. Den minst lykkelige var svigerfar min. Han fikk ikke middag den dagen notisavisen kom ut, fordi at svigermor hun leste 6 timer sammenhengende på notiser. Det var inspirerende for oss å jobbe der. Litt galskap, gøy og noe som inspirerer de som jobber der. Og selvfølgelig, Evensen som var her i stad, vi har jo da selvfølgelig en notis om Kryger og Krog der, fordi at Bjarte Agdestein som har laget den tegneserien kommer fra vår kommune. Men kanon må å gjøre, men ikke noe vi kommer til å gjøre opp igjen. Takk. Da vi ved veis ende. Det 2 minutter hver har de hatt på scenen, men alle vet hvor mye arbeid som ligger bak. Så jeg vil gjerne at vi tar en ekstra applaus for de siste bidragsutdannene. Tusen takk for en fantastisk dag. Tusen takk for energien dere gitt fra salen. Og tusen takk til alle som har bidratt på scenen.